desember, og nå er det jul. Så tenkte jeg at hvis det er noen som lurer litt på mine juletradisjoner, og hva jeg pleier å gjøre i jula, så skal jeg ned for senere. Så nå skal jeg blå opp min Christmas tag og kjøre gang. Jeg sitter her med min team ribbe. Jenser, og er klar for å kjøre i gang. Jeg har gjort det her før, så hvis dere blar tilbake på kanalen min, så gjorde jeg det her i fjor. Men jeg tenkte å gjøre det igjen, så... Nysgjerrig! Favoritt julefilm! Det må da bli... Vent da! Stopp en halv. Det må jo bli Hjemme alene, Jul i flokklippa, Tre nøtter til Askepott. Den er dritkjedelig, men det er tradisjon. Grinchen. Kom igjen da, det var en til, og den har jeg på hjerterota. Nå husker jeg ikke, men det er liksom de jeg kom på nå. De er prima, jeg er på julestilling. Det er gøy! Har du noen gang hatt en hvit jul? Altså, har du noen gang hatt snø på julaften? Og ja! Det pleide å være sånn en gang i tida. Global oppvarming og... Nei, men jeg husker før da jeg var liten, da var det nesten hvit jul hver jul. Så var det ett år der inn til å være jul, hvit jul, og bli... Så forbannet er det. Jeg har veldig lyst på... Jeg er en veldig sånn snøperson som vil ha snø når det skal være snø. Så snø, vær så snill og kom. Hvor feirer du normalt sett din jul? Jeg feirer min julaften som regel enten her hjemme eller hos farmor og farfar. Vi bytter på å feire med mamma sin side og pappa sin side. Men det er bare sånn at enten så feirer vi med mamma sin side, eller så feirer vi med pappa sin side. Så i år så tror jeg vi skal feire hos farmor og farfar. Hva er favoritt julesangen din? Jeg tror det må bli Linus og Svingen-sangen, og jeg tror det var det i fjor også, forrige fjor også. Eller så er det vel All I Want For Christmas Is You, Shake Up The Happiness, eller Shake Up Christmas da blir det. Ja, liksom de tradisjonelle norske julesangene, pluss noen av de der amerikanske og engelske. Åpner du noen presanger på Christmas Eve, altså julaften? Og det her er jo engelske spørsmål, eller amerikanske spørsmål. Så i Amerika så feirer de jo jul 25. Og da åpner de julegavene 25. Jeg åpner de da på 24. fra Ravi og julaften i Norge. Kan du navne på alle reisdyrene til julenissen? Rudolf. Ja, jeg kan bare Rudolf. Hvilken juletradisjoner ser du mest frem til i år? Det er vel det å spise. Jeg har blitt, altså når jeg var liten så var det sånn pakke! Men nå så er det liksom sånn, sleng over fuden en gang. Men nå er det mer åpne det der at jeg har veldig lyst på mat. Nei, spise, sitte rundt bordet og spise og drikke og hei. Og så er jeg veldig glad i tiden sammen med familien. Fikk familien da. Men å åpne pakker er alltid like gøy, fordi uansett om jeg åpner dem selv, eller om han sier hva jeg åpner dem, eller whatever, så er det bare koselig å se på. Er ditt juletre ekte eller fake? Ok, det jeg har på rommet mitt nå, det er fake. Jeg skulle gjerne hatt det i bakgrunnen, men det blir litt vanskelig å få det på her. Nei, men vi har ekte juletre i hele familien, det er liksom the main tree. Og så har jeg et sånn en meter, litt over en meter, fake juletre, som jeg henter det fra loftet hvert år, fordi jeg synes det er så pent. Hva er din all time favorite julehjemma? Det er ribbe og pinnekjøtt. Altså, jeg har spist ribbe hele siden jeg ble født, men når vi begynte å feire med farmor og farfar, eller farmor og farfar, jeg tror jeg er vant med pinnekjøtt, og så begynte jeg å spise det i fjor eller forfjor, og nå har jeg blitt veldig glad i pinnekjøtt, så jeg spiser egentlig begge deler, men... Vær ærlig, liker du best å gi eller få gaver? Jeg tror nok alle egentlig liker best å få gaver. Nå skal jeg ikke snakke for alle. Følelsen av å få noe er veldig sånn, nei. Nei, men liksom, det å få noe er veldig kult, men jeg liker også veldig godt å gi gaver. Og når jeg liksom først setter meg inn og kjøper ordentlig gaver, så greier jeg ikke å vente med å gi det til den personen jeg skal gi det til. Og den følelsen av å gi noe er utrolig god den også. Men det er følelsen av å få noe og kunne ha glede av en ting så lenge det er liksom... Egentlig litt en blanding av begge. Hva er den beste julegaven du noen gang har fått? Jeg må vel si i år også at det er DS-en min som jeg fikk en lang tid tilbake. Det er nok DS-en min og de gangene jeg fikk Barbie og Bratz og sånt jul. Fordi fy søren hvor mye glede jeg fikk av sånne små plastikdokker. Og det bringer så mange minner når man liksom leker med dem, eller ta på dem, eller hva man skal si. Hva ville være drømmestedet å besøke i juletider? Det hadde vært veldig kult å besøke et eller annet sted i Amerika i juletider, fordi Amerika tar jo helt freaking av, ikke sant? Det blir sånn, woo! Er du en pro julegavepakker, eller er du en som feiler hver gang? Jeg pakker ikke julegaver, ikke? Mamma gjør det. Men de gangene jeg pakker julegaver, så går det egentlig ganske fint, men jeg er ikke den beste. Nei, jeg bare sier det. Vent, Display kommer ut med nye episoder, da skal vi se. Hva er ditt mest minnefulle øyeblikk i julen? Det er skikkelig masse, men jeg tror det er det å stå opp og så glede seg faktisk til å se på TV på de der julefilmene som går på julemorgen, eller på julemorgen. Åpne julestrømpa, glede seg til å fikse seg på kvelden, og vente på at gjestene kommer, se på julefilmer, kose
kose seg, bare slappe av hele dagen, gjøre en dritt, ha på seg julegenseren, kose seg. Og så, nei, det liksom, jeg får sånn, it's Christmas time. Hva får jeg julefølelse? Jeg får julefølelse. Så nå skal jeg se på Nøtteknekkeren, Hovmesteren. Hva fikk deg til å innse sannheten om julenissen? Hva mener du med sannheten om julenissen? Er det noe du ikke vet? Hva julenissen er egentlig brun? Hva julenissen er egentlig kjærlig? Hva julenissen på nord? Hva satt på nord? Jeg skjønner ikke. Nei, det er sikkert ikke så mye. Sikkert bare en liten hemmelighet. Lager du nyttårsforsetter, og følger du dem? Nei, altså når jeg var liten, så lagde jeg det sånn. Jeg skal ikke krangle med mamma og pappa. Jeg skal ta ut oppvaskmaskinen. Jeg skal rydde på rommet mitt en gang i uka. Blablabla. Holdt meg til en uke, og så bare... Da var rebellen i gang, da var bare det sånn. Jeg lager noen nyttårsforsetter, men det er ikke noen sånn at jeg skriver opp av men jeg tenker bare sånn, ok, i år så skal jeg gjøre det beste ut av i år. Jeg skal være snill mot de, jeg vil være snill mot meg, jeg skal være snill mot alle, og være en person som andre liker, og være flinkere til ditt og datt og datt, også mine personlige ting jeg møter på. Hva gjør jul spesielt for deg? Bare den følelsen, den julefølelsen at du får sånn, det er jul. Også det at man kan liksom kose seg med familien, og nei, jeg vet ikke, det er egentlig bare jul. Så det her var egentlig det juletag, eller Christmas tag. Så det her er min tredje versjon. Gjerne gå og se på mine gamle, og se om du finner samme svar. Så til alle som spør, så skal han si bare jeg har en jule-Q&A i år også. Det hadde vi i fjor, og den slo veldig godt an, så jeg tenkte å ha det i år også. For nå, håper dere liker Vlogmas, og ja, da snakkes vi med neste video. Ha det bra! God jul! Thank you.